Andreas Tveter her. Vi skal laste til Kansen og Joachim Martinus og Larsjegen og Sander Riksvik. Riksvik fikk stopp i stad. Og Tveter fikk også en tverr og ble stående her. De to jo nordmann med oppe i trappen. Skal se om de gjør her nå. Nå raskt ut med Riksvik. Og Tveter litt lenger, men kommer til å jobbe. Okay, man.